Jeg var mye i Sedona. Og det var jo der den, vi hadde vært hos, de kalte seg The A-Team, som var en sånn spirituell gruppe i Sedona, som jeg var mye hos. Og, og hadde elleville rare opplevelser. Tidlig på dagen så hadde vi sittet i en, altså hadde ikke det blitt gjenfortalt til meg, så hadde jeg jo ikke trodd på det. Men vi satt med i denne sirkelen og mediterte, fokuserte på the third eye, og sendte våre andre energier. And we elevated. Ja. Det går jo ikke an. Folk tror at nå har det klikket for den. Men det var uten alkohol og noen ting. Ja. Dette skjedde. Så dro vi tilbake til min venns hus og satt oss i boblebadet. Og du vet, Sedona på kvelden, stjerneklar himmel. Og så sitter vi der, så titter vi opp. Og dette her har jeg jo aldri, jeg har ikke tort å fortelle dette til noen. Aldri lyd til noen. Nei. Og Guri Malle, jeg må pakke kofferten og ta meg en ferie på 3 uker etter dette programmet har kommet. Fordi Pang sa det, så var The Mothership rett over oss. Det var farger, det var så tydelig, det var så åpenbart, og vi alle satt der. Jeg var ikke redd, men det var akkurat der. Og det satt der ganske lenge, med alle de fargene. Og så fløy det av gårde, og så var det mange små. Og det var et sånt øyeblikk hvor jeg tenkte at, tenkte at jeg har fått oppleve dette. Da var jeg ikke gamle gutten, jeg var noen og 20. Tenkte du da at du så dette skipet i den fysiske dimensjonen, eller gikk du ut av den fysiske dimensjonen og gikk på nett med de? I den fysiske. Du så den i den fysiske? Jeg så det. Det var sånn at jeg gned meg i øynene. Ja. For jeg tenkte at det kan jeg da ikke se. Nei. Du, altså, vi etter lunsj. Vi kan ta en liten... Kan du ta en liten bit? Mat er aldri viktig når jeg er sammen med deg. Nei, jeg vet det. Men vi må jo spise litt for å holde figuren ved like. Musikk